Fog? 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 The Pretender med Foo Fighters. What if I say you're not like the other? What if I say you're not like the other one? Sånn kan vi holde som, på i evigheten. Kings Convenience har gjort det. Det er derfor de ikke holder på lenger. Vi skal lage litt sanger, vi, Bård. Ja. Dette er jo på en måte ditt domene, da. Du er en reser på å lage sanger. Men siden vi er her begge to, så må jeg prøve litt igjen, jeg også. Ja, det var jo nedselling av deg selv. Jeg synes du har mange kvaliteter, jeg. Ja, men det er bare sånn at hvis det går litt galt, så tenker jeg liksom, nei, men han skjønner at det er ikke hans domene. Skal du begynne, du, da, uten domene? Ja, vi har fått inn massevis. Ja, vi har fått inn kjempe mye. Folk sender jo inn meldinger til 1987, kodeord aksjonen. Det kan aksjonen. Folk bare fortsette med. Kjekke Muren Glenn, tenker jeg, er en fin inn for deg. Muren Glenn? Ja. Kjekke Muren Glenn, står det. Kjekke Muren Glenn. Vil du ha noe spesielt? Ja, det er litt sånn mumpa, ikke? Ok. Kjekke Muren Glenn satt i stua med en venn. Skulle mure en mure, så gikk de ut en tur, og så kom de hjem, og Glenn var sur. Kjekke mureren Glenn ga hans noen vennen sin en klem. Så gikk de ut en tur og bygde en mur, og så var han aldri mer sur. Altså, sånn, det synes jeg, du rimer jo nesten hele tiden. Ja. Det der, din kvalitet er framfor alle. Jeg synes det var kjempefint. Mindre fokus på innhold, mer på rim. Ja, men det... Og det synes jeg kanskje er en trend som burde følges mer av norsk popmusikk. Ja. Mer rim, mindre innhold. Alt for lite rim. Slutt nå med det innhold. Du, vil du ha flere? Nei, du har jo masse der borte. Jeg kan sette meg med pianusen, jeg. Ok, da er det, hvor deilig det er å ha fri i dag, sier Larsemann. Er det liksom titelen? Jeg vet da, hun, jeg. Jo, men det er fint, jeg. Jeg må bare legge vekk gitaren. Ja, skal du ha den andre mikrofonen, sånn at okay. Jeg får snakke? Sånn! Hvor deilig det er å ha fri i dag. Ja, ok. Hva vil du ha, da? Du kan velge genre. Polka? Polka er fint. Jeg vet ikke hvordan polka er, jeg egentlig, heller. Noen deilig onsdag, jeg løper ut og setter meg ned og hører ofag. Skal du ikke på din skole i dag? Nei, det er deilig å ha fri i dag. Ja, Larsemann har koset seg, han sitter på stranden. Han har en pilsner i sin høyre handen. Radio på øret, nå kan vi høre ofag og fri i dag. Larsemann. Ja, takk, ja, respekt. En til da. Ja. Det er en som har falt i dag, stakker, og vil gjerne høre sangen I Fell on the Crazy Carpet. Det er mer ballade, tenker jeg. Hvis du har noe stryk. Åh, er det ballade, sier du? I fell on the crazy carpet. Ok. Ok. Men det er ingenting som rimer på carpet, da. Carpet. Oh, I was out jogging, running from my life. And I was out there jogging, try to find me a new wife. Then all of a sudden a little bump in the road, and I lay there like a toad. Oh my god, I fell on my crazy, on my crazy carpet. I fell on my crazy. Jeg følte ikke du kom noe lenger, så jeg avsluttet den. Nei, for jeg var klar for å fange noe. Hvordan er det da? I fell on a crazy carpet. I didn't know that you never started. I fell on my crazy carpet. Oh, and I fell on my carpet now. Hey, how about a hey? Now, men okay, vi skal ta en ting, en til før vi gir oss her. Da kan vi velge Let the body hit the floor. Let the body hit the floor. Da er vi mer opptempo, okay. Tenker jeg. Okay, da er vi litt mer sånn, kan vi si sånn, oh ja. Hey baby, baby, see you walking in the door. Hey baby, baby, see you walking on the floor. Hey baby, baby, I know you've been here before. So let your body, baby, hit on the floor. Now let it, baby, let the body hit on the floor. Now see, now baby, I can walk, but as soon as you hit the door, I can see the naked booty body on the floor. So baby, hit it, let the body hit on the floor. Sånn. Hjertelig takk. Da skal vi få noen som kan det på ordentlig. Da skal vi få en sang som er veldig gøy. Nå snakker vi jo Michael Jackson og This Is It. Og hvem er det som har skrevet den? Jo, det er Paul Anka. Jeg har ikke hørt den enda.
Hæ? Har du hørt den enda? Nei. Nå skal du få høre den, og Paul Anka skal få litt penger inn på konto. Som om han ikke hadde nok. Take it away! This is it. This is it. Vi skal ta flere sanger. Vi fikk jo inn jeg skulle si en blanding av drøssevis, lassevis. Så ble det rassevis? Rassevis. Okay. Okay. Rassevis med sanger her. Vi har fått sangtitler som... Det er en som vil at vi skal hilse til Unni, for hun er verdens beste mor. Det gidder vi ikke, men vi kan lage en sang til hun. Ja, ok. Unni, verdens beste mor. Ja. Hva vil du ha? Hun høres ut som hun kommer fra Sørlandet. Har du noe orgel? Ja, skal vi se. Det er ikke Sørlandsorgel. Jo, nei, det er mer sånn Amerika-orgel. Der, ja. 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 Så happy! Ok, vil du ha litt? Nei, det var kjempefint. Fortsett der. Tenk at jeg alltid er blitt 15 år. Tenk at jeg allerede er så voksen her jeg står. Men jeg skylder all min takk til en mor som dessverre er blakk. Men Unni, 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 du er alle verdens beste mor. Unni, du er beste mor på jord. Unni, du er beste mor her i bygda som jeg bor. En liten bygd, kanskje mindre enn du tror. En liten bygd, Unni, det er deg jeg elsker mest til grunn i. Det er du som gjør at livet mitt blir funnig, og litt grann underfundig, og jeg er så glad i det, Unni. Tusen takk, det var Unni med verdens beste mor, Unni, fra datteren din. Og så må vi ta det opp igjen. Jeg er en fin fyr, fra Vaffelknut. Jeg er en fin fyr. Ja, du går ned over gata, se på folk. Og er det meg eller en kniv eller en dolk? Det er ingen av delene, det er en gammel fyr. Han er en ny type på en fin fyr. Nei, det er speilbildet, shit, det er meg. Det er som er en fin fyr, det er bare meg. Jeg er en fin fyr. Se, se, se på meg, en fin fyr. Skulle tro jeg var et eget dyr. Men jeg er bare meg selv, en feit fyr. Na, fyr, na, na, na. Jeg er meg, feiten fyr. Jeg er meg, men det er nok. Ja, yeah, takk skal du ha. Det er med en gang tilbake på rogisen. Don't get back in open! Reise langt der går. Er det siste nå? Ok, det er såpass stemning. Nei. Vi må ta siste. Da, synes du er flink, jeg. Vi har jo satset veldig mye på de unge. Dette tror jeg kommer fra en eldre kar. Aldri gikk baronen ut ifra at mora ville dø. Ok. Da er det litt sånn visesang, tenker jeg. Det er litt visesang? Ja. Ikke litt sånn musical-stemning? Jo da. Nei, jeg vet ikke hvordan den skal vise sang på piano. Nei. Jeg tenker litt mer sånn... Ja. Altså, det er litt episk. Sånn, ja. Ja. Sjukdom, ja vel. Det er greit at det er kveld. Tenk at til og med de store må bukke under for sjukdommene, men at en baron skulle dø, den er drøy. Aldri gikk baronen ut ifra at mora hans ville dø. Aldri tenkte baronen på sånne ting som ikke er gøy. Han likte aldri støy, han likte å sitte inne på sin baronøy. Jeg er baron, jeg liker å sitte her alene og drømme. Men aldri mer skal jeg talt for gitt. Livet mitt var alt for svart og hårdkvitt. Baronen trodde jeg skulle dø. Mora, hun døde på gøy. Men aldri før så var det så masse støy. Så baronen gikk ut ifra at mora ville dø. Nei, ville heller Dum Dum Boys gjøre det. Nei! Snøpp og marsj!